Hejsan och välkommen till Osteperler och ny ostesmaking, virtuell ostesmaking. En eller annan dag må jag få gjort det här live. Jag har så vitt begynt med kurs live. Hade ett i juni hos matkurs här i Oslo. Ska ha ett nytt ett den 29 august. Så och där begynner det att fylla sig upp heldigvis. Det är väldigt morsomt. Och så är det ju en av dessa här laid back. Gode viner, gode oster og salt på glass på Lasarett Vinbar i Torshovgata i Oslo. Det skal vi ha 15. august. Det gleder jeg meg til. Det er sånn lørdags ettermiddagsgrej. Så hvis ikke dere har noe annet å gjøre, så kom dit da. Liksom sånn. Så det var reklamen. I morgen skal jeg ha en demo på Meny Colosseum for kubbosten, og i dag har jeg vår hos Frogner Spesial og demonstrert lille aske og fjellost for Bo. Så, men hvis du vil ha kubbost og St. Paul til helga, så kom innom Meny Colosseum hvis du tilfeldigvis er i Oslo da. Det er liksom der. Så det var nå det. Det var reklamen. Så til dagens tekst, og det er faste osta. Jeg sa vel sist at jeg skulle prøve å få noe som ikke var så kjente, og det har vi vel kanskje, vel kjent nok. Ostene fra Brimi Seter, ikke alltid like tilgjengelig, vel solgt mye på bondens marked blant annet. Jeg fant de på en butikk. Disse andre ostene som jeg hadde tenkt på, det var umulig å få tak i. Så det er liksom de store og de kjente som går igjen, og så de små og ikke så vel etablerte, liksom, sånn, de får finne andre kanaler, eller hva de enn måtte gjøre. Og det kan gå til en finnes en plass, men ikke på de plassene jeg var, og jeg var på litt sånn uortodokse plasser for å få tak i det. Men jeg har fått to fantastiske oster fra Brimi Seter. Det er kumelksosta, de er lagret, og det er jo sesongosta, for det er jo det med Brimi Seter, at de kun lager ost i sesongen, altså når buskapen er på setra. Så det er jo, ja, når det er, det vet jeg, men det er kanskje sånn cirka fra nå, litt avhengig av hvor mye snø det måtte være, og sånne ting, og så ut i august-september en eller annen gang, hvor de tar buskapet ned igjen. Så det ligger jo fantastisk flott til da, hvis du er på de trakte, altså mellom på en måte Otterdalen og Beitostølen, og hvis du kommer fra Beitostølen og kjører over Valdresflyet og ned i Sjodalen, og det er jo så fantastisk flott. Og så kommer du til Lemonsjø, om det heter det vet jeg ikke, men cirka der, så kan du ta av innover mot Brimi Seter, et godt stykke. Fantastisk flott, det er besøkssenter, der er det kafé, der kan du overnatte, der er det dyr, der er det aktivitet, kan man klappe både, ja, kyr i hvert fall, grise, katt, sikkert hund også, og litt sånn forskjellig, og så kan man jo gå seg turer innover i landskapet. Flott turterreng rundt der. Så nå når vi alle skal på Norges ferie, så er jo det en fin ting å gjøre. Enten du skal ligge der over litt, eller du bare skal innom på dagsbesøk hvis du er i de traktene. Det er jo et fint område å dra på tur i. Så, det vi har i dag er to oster. Det er Brimi Seter Ost 2019. Det er jo det med Brimi Seter at de har for vane å modne ostene sine litt. Altså at de er godt modne. Ikke snakk om å yste på sommeren og få de ut til jul, nei. Kan godt hende de har oster, de gjør det. Men det de er kjent for er jo at de modner ostene sine over tid. Så her har vi en 2019, så den er jo da sannsynligvis et års tid gammel, kan være. 10 måneder. Det er akkurat ystedatoen, det kjenner jeg ikke til, det skulle jeg gjerne ha visst, disse ostene som for alle andre. Og så har jeg her bak har jeg en ekstra vellagret 2018, så den begynner jo da å bli to år
gammal. Så, og enkelte vil vel hevde at to år er sånn passe alder, da begynner det å nå maksimum av at osta blir bedre ved å modnes, det ikke. Noen skal jo selvsagt ha de så gamle som mulig, og gjerne fra forrige århundre, men det er faktisk en seriøs diskusjon blant ostefolk, kunnskapsrike ostefolk, om det her med sånn ubegrenset modning har noe for seg. Så det er jo greit. Vi kan da la den ligge. Jeg synes at osten er opp til et par år flottast. Min favoritt Comté, for eksempel, er 18 måneder. Trenger ikke mer komfort. Comté bare på 2 år og sikkert 30 måneder også. Men 18 måneder, det synes jeg er en fin alder. Liksom. Unnskyld. Så. Kanskje vi skal smake. Det her er veldig tradisjonelt. Det er kumelk, som sagt, fin og gul. Skorpa er vaska, virker i alle fall sånn på det her. Litt sånn fuktig, litt sånn kleimete. Det er begge to, men ikke, ja. Ikke noe i nærhet av sånn som du finner på altså de mjuke rødkittostene, liksom sånn. Men den er vaska, og her kan dere liksom se her litt sånn innslag av et sånt som har slått gjennom inn i skorpa. Her kan det være en liten sånn feil i skorpa som gjør det. Det er ikke farlig, det er veldig vanlig, det er grunn ganske charmerende, så det skal ikke dere være redd for hvis dere kommer over en ost og har det. Så for all del, ikke bry dere. Så kanskje vi skal ta og smake, ja, eller først, veldig kompakt, ser dere det? Det er sånn alpestil, sånn Comté, Gruyère, Etivat, de er på en måte veldig, og raclette også, veldig kompakte oster. Her er ikke det noe, her er ikke det noe hull, eller hverken fra propionsyre, bakterier, eller at på en måte den er dårlig presset, eller dårlig presset, eller noe sånt, men her er i hvert fall godt presset. Den her har bitteliten grann antydning, noen sånne små hull, men det er ikke mye, men den her var veldig kompakt. Så da smaker jeg også sånn sett inn mot midten her, da. Så det er jo muligens. Det er den beste osten, ja, veldig fin duft. Altså, av og til så knar jeg litt på osten, det er sånn engelsk triks. For at du får ut litt varme i den, og dermed så får du ut mer, får du fram mer smak. Så britene gjør det alltid. Men de har jo mye sånne fast oster. Litt sånn små sandheter, litt sånn fin sandpapir i strukturen. Flott sødme. Frisk, fruktig. Smaker nydelig godt. Melk bak i der, eller sånn. Meieri, vil man sagt, i sånn smakssammenheng. Men det er jo melkesmaken som kommer fram. Veldig sånn fin, balansert i smaken, salt og sødme her. Smaker vidunderlig godt. Brimi setter 2019. Man kan spise, bare spise, spise. Noen maulost. Spis den sånn, altså det gir osten rettferdighet. Spis det skort på meg. Det er ikke farlig det. Ja. Det gir en litt annen smak. Helt der ute. Ja. Nå må jeg se. Enkelte gang kan jo skoppe og gi litt sånn bittertoner, men det gjør den ikke i det hele tatt. Fantastisk god! Brimi Seterost, 2019. Ja. Så er spørsmålet den her da, som i 2018, som nå da er,
for å runde av, liksom, kan vi si at den to år. Ikke langt under i hvert fall. Ja. Mykje tørrere i smaken. Nei, eller i munnen. Mykje tørrere. Altså, konsistensen er tørrere. Den har mer sånn pepper i seg. Vesentlig mer pepper. Hoho, ja. Så den har litt sånn sting i munnen. Og så er saltet kommet meg fram til. Det er forstått ikke unaturlig, for det er jo en ost som er blitt litt tørrere etter et års ekstra lagring. Så da kommer saltet litt mer fram. Ikke noe som er utpreget med krystaller her. Veldig fine konsistenter, altså god ost. Den her er mer fruktig. Så det er litt sånn hva du foretrekker. Den her har fått litt preg av alderdommen i den forstand at den er litt tørrere, og da blir den litt mer sånn smuldret i munnen. Og så har den fått litt mer sånn saltpreg i seg. Og ikke minst pepper. Mykje skarpere. Vi er nesten over på litt sånn cheddaraktig i skarpheten. Veldig fascinerende. Ja, det synes jeg var flott. Så to fantastiske oster kvar på sin måte. Den fra i fjor, som er ett år gammel, da, er mykje fruktigere og rundere. Den er balansert. Den her er for så vidt balansert, men den har litt tørrere i konsistensen, den har mer salt, og den har pepper, og du kan si at sødmen har måttet vike bitteliten grann da, i den osten her, men pepperen synes det var veldig sånn fin, og det er jo ikke fordi at osten er pepperen, men det er sånne toner som kommer fram, altså kryddertoner, og som jeg sier, i cheddar så skal den være sånn litt skarp. Og derfor så snakker man om sharp cheddar hvis man går i en butikk og liksom sånn. Så er det på en måte en egen type i osten. Den her er litt sånn sharp. Det er flott. Så, veldig bra. Disse to ostene her, de kjøpte jeg på Jakobs på Mørstad i Oslo. De er sikkert tilgjengelige andre plasser, og definitivt på Bondens marked, for der har de brukt å være jevnt og trutt og selge sine oster. Og så selvsagt, hvis du drar innom Setra for å handle ost, så har de sikkert andre årganger også som du kan få tak i. Så det vil jeg absolutt anbefale. Og du kan jo ta deg en tur på fjellet når du vil gå over hva heter det, mellom Memrebu og Gjendesheim. Det står helt stille. Men det er nå greit nok, og du kan ta båt på Gjendesheim, du kan gå på dette fjellet Glittertind. Det er ikke så langt under der jeg var en gang. Det var en strevsom tur. Det kava jeg snø opp til livet, for jeg gikk opp fra andre siden og kom ned mot og videre til Memrebu. Så det var jo en fin tur når vi endelig kom på toppen da, og skulle ned hjem. Sånn er det. Men det er et fantastisk flott område oppi der, å gå på tura og kose seg, og om det går an å fiske, det gjør det sikkert. Og hvis dere drar videre mot Beitostølen, så vil jeg jo anbefale Olestølen en tur innom der, for å se på deira oster også, liksom sånn.
det er sånn året for Norges ferie, liksom sånn. Så det er noe det, og så har jeg skrevet om ysteri borti Flom, og så har jeg skrevet litt om pultost, og ta seg en pultosttur. Jeg tror ikke det de har pultost på Brimi setter, men i hvert fall ikke som de lager selv. Det vet jeg ikke, så nå kan det hende jeg gjør de stor urett her. Men det kan jo hende de har fra andre, så da kan du jo smake det med godt smør og flattbrød, eller heimbakka brød, eller hva du vil ha på, men det skal være godt med smør til. Så det er det. Så, men jeg tror det nesten at vi skal si at det var det, litt sånn kort seans i dag, men to fantastisk flotte oster, vel verdt å prøve. De er jo faste, så alle liker de jo. Fra små barn til store, staute, voksne karer. Så det er jo gjort noe galt med å kjøpe en sandost. Du kan bruke den på pizza, du kan bruke kan altså rive den og erstatte. Trenger altså ikke parmigiano, reggiano eller et eller annet sant. Du kan bruke den her og andre norske fastoster også til å rive over hva det skulle være, om det så er risottoen eller pasta bolognese eller et eller annet, noe sånt. Så men dere er tilbake neste torsdag, da litt mer improvisert, for da er jeg på hytta, der har jeg vært før, så vi skal nok få til det også. Hvilke oster det blir, vet ikke, det skal jeg finne ut av. Så, men vi sees om en vike, samme tid, for en sånn kvart 20 minutts seansing. Så det, takk for i dag!